Men det er ikke annet, det er ikke noe problemstilling. Det er bare jævlig slik. Det er en enkel kontantstrøm er satt opp, og så setter vi inn, i og med dette engelsk versjon som det står der oppe, det står engelsk tekst. Så er det bare å skrive internal rate of return. Og så er det bare å sette en parentes, og så vise til området der du har kontantstrømmen, og resultatet skal da komme ut. Og da legger dere merke til at den utgis i prosent, den kommer automatisk på grunn av er en sånn funksjon, men han kommer ut uten decimaler. Så du kan være bevisst på at du går på home her, og setter opp antall decimaler som kanskje er litt større enn 0, kanskje 2. Ok? Så er det gjort. Da, her gikk han fint ut på akkurat. Det er ikke alltid han gjør det. Det som er verre, det er at det er noe som heter også nåværdi. Erlik Net Present Value. Det er en litt verre sak. Og det tar jeg nå. Men det er Excel-verden. Og ikke tar innover dere i forhold til en teoretisk verden. Excel er litt spesiell her. Og det er ved at du må oppgi først en avkastning. Det bør du helst ikke sette inn i formelen, men det gjør noe jeg her. Ok? 8%. Du kan godt sette den utenfor meg, altså bare en henvisning. Og så setter dere en mellomrom, så her du får et nytt argument, og så henviser du til kun positive kontantstrømmer. Ikke investeringsutgiften. Og slutter. Og så legger du til eventuelt trekker frem en minus, minus gir pluss, så det må dere passe på. Men jeg kan bruke pluss i og med det som minus da. Så da setter jeg altså investeringsutgiften. Nå! No! Derfor er det alltid noe i den tenker slik at du får første kontantstrøm og etto. Ser dere at jeg fikk prosent? Så da må dere bare inn på den her igjen og si at dette er et vanlig tall. Og da bare si at det er number, og så gjerne, hvis dere vil ha flere decimaler, så kan dere gjøre det sånn. Ok, da har jeg visst det. Andre spørsmål dere har til det? Excel, som dere sier til dere, er ikke med til eksamen og slike ting, men det er veldig greit å kunne dette på en kalkulator, slik at det er enkelt for dere å regne ut nåværdier og internrente. Spar dere litt tid. Sitte og regne på dette hele tiden. Du blir sikkert lei av det. Jeg tar opp igjen der vi slapp. Og der vi slapp, det var der. Det er 5 og går på side 3. Der slapp vi. Noen svar? Ja, svaret står på neste slide. Så det vi gjør, vi ser på differensen mellom det. Så det som skjer nå, det er at vi igjen har to prosjekter. Og det må dere igjen passe dere for, det ene kan gå sånn. Så kan du ha et prosjekt som går sånn. Ser du at det er krysset? Og da igjen så må dere passe på at jeg har K her. Fra 0 oppover til 1% for eksempel. Og så har jeg nå verdien her. Og dere ser jo at den krommer. Husk på, John, da, at de kan krysse, og det er det som skjer i faktisk. Det som skjer her er at de krysser. Og derfor så er det gjensidig utelukkende at de har konflikter her. Så det ene sier det at du skal velge den, for du er her ute med en kapitalkostnad. Så internrenten, ja, den er jo klart mindre på den enn på den. Og dermed så velger den den andre. Så hva gjør jeg? Jeg ser på differensen. Ok? Jeg ser på det skraverte området der. Så det gjør jeg. Så
Løsning, studer differanseinvesteringen, og jeg forteller hvordan du skal sette den opp. Ta det prosjektet med høyest investeringsutgift, og trekk fra det som er lavest. Og da må du igjen passe på at A, hvis den er minus 20, ikke sant? Så får du minus B, og det står minus 10.000 der, og så bortover. Og da får minus minus pluss, ikke sant? Så her står minus 20.000 pluss 10.000. Så her står 10.000 minus. Så det ser dere også på sliden min, at vi får, om vi tar A minus B, som jeg har gjort der, som jeg visste dere på tavlen, så får jeg kontantstrømmen, differensen mellom det er minus 10.000, og så for året 1, så trekker vi fra 26.400, stemte ikke det, minus 14.000 og noe. Ja, 14.008 var noe. Og differensen der er 11.006. Så jeg bruker bare ren matematikk. Passer på at jeg er riktig med fortegnet. Og da nå var det igjen legger noe merke til, selv om jeg ikke kommer til å bruke den, så er den veldig høy. Men det er ikke den viktige biten i det. Hvorfor er Gud i det internrenten? Kom igjen nå! Ja, det er riktig. Men hvilken avkastning? Se på de to profilene da. Hva er det jeg får? Der er differensen null. Så internrenten er krysset. Så der i dette tilfellet så betyr det at vi får et kryss mellom de to prosjektene A og B her på 16%. Så det kan vi si her. Her sa vi den var 8. Og her får vi da et kryss der på 16. Og her så hadde vi en her internrente der og der. Jeg bør ikke sette opp tallet for det. Men det har dere også på foregående slide. Og dermed så kan jeg sette opp følgende skjema, og skal vi komme frem til en beslutningsregel. Først, beslutningsregelen. Den sier da følgende. Tenk på den linjen som jeg har satt opp her. Og da sier vi det slik at. Da knytter vi det først til, for å gjøre det knyttet til den investeringsutgiften vi har. Når tid skal vi velge den med største investeringsutgift, og den som er minst? Ja, da ser vi det tydelig at dersom da internrenten for differenseprosjektet er høyere enn K, altså kapitalkostnaden, det her borte, så skal du velge det prosjektet der. Og det er høyeste investeringsutgift. Altid! Og motsatt, dersom da ro, i dette tilfellet her, i den tilfellet hvis vi har funnet en sånn løsning, har vært lavere enn her, ja da skulle vi valgt den der. Selvfølgelig. Og da har vi et knekkpunkt. Vi følger den ned til differenseprosjektet sin knytning, og så skifter vi prosjekt her. Og velger den som høyest internrente etter det. Og dermed så kan jeg modifisere intern beslutningsregelen, og bare ta den helt generelt, og kutte investeringsutgiften hele pakken, og så sier det slik, beslutningsregel 2, den er mer komplett enn 1, det vil si det rett og slett at hvis ro er større enn K, så når internrenten er større eller lik kapitalkosten, velg prosjekt med lavest internrente. Yeah! Hey! Ok. Lavest internrente. Nå velger vi den. Og motsatt, høyest internrente. Og da velg igjen beslutsregel 2, og så kan jeg være veldig slem til dere. Og så gir dere et prosjekt til eksamen som har like investeringsutgift, og da får du et problem, for du bruker hver beslutningsregel igjen. Du må også ta med deg toen. Løsningen skisseres også slik at
Vi har rett og slett kommet til en beslutning som sier at nå er internrenten og nåverdimetoden gir samme svar. Sjekk! For min beslutningsregel nå medfører at jeg følger nåverdimetoden 100%. Og da trenger ikke jeg tenke på nåverdien. Jeg kan bare bruke internrenten. Bare pass på at jeg ser på differensen mellom de to når jeg gjenser de utelukkende prosjektene. Og der har jeg skissert hele problemstillingen, men jeg har også skissert det på tavlene. Så den gjentar jeg ikke. Jeg har... jeg regner med at dere går hjem nå, og så studerer dere, og så setter dere opp de beslutningsreglene som er satt, og forstår det. Det må dere gjøre. Og så har jeg vist det med hjelp av et eksempel, A og B, som vi allerede har hatt. Og så har jeg sett på A minus B. Hva er det som skjer der? Og så bruker dere beslutningsreglene. Se om alle linjene stemmer. Ja, det stemmer faktisk. Men det eneste er pilene som dere ser, så er det flyttet seg litt. Det er igjen Excel sitt og Windows sitt fantastiske system, sin feil. Altså. Dette stemmer helt utmerket, ikke sant? Og så går det... Så flytter du lite grann på tallstørrelsen og så videre, og så er pilene der ikke tilpasset helt. Så bare pass på at flytt pilene lite grann slik at de treffer akkurat der de skal. The Windows. Så, dem er også skissert der. Pass på at dere regner ut tallene. Gå gjennom og finne differenseprosjektene, og finn alle tallene som jeg har skissert her på det grafet her. Det skal dere finne igjen, direkte i deres egne løsninger. Spørsmål? Hvis dere følelsen får at dere ikke får dette til overhovedet, så vil dere se løsningen i morgen mellom 4 og 6. Da tar vi det på tavlen. De som behersker dette, egentlig, klarer det, må gjerne la være å stille her mellom 4 og 6. Men de som har lyst til å ha kontroll på det her, og vil sjekke seg selv, blant annet, så er det fullt mulig å være her. Og det er ikke noe nederlag å være her mellom 4 og 6. Det er vel kanskje bare en oppside på det. Det er en opsjon. En opsjon. En rett, men ingen plikt. Upside potential. Ok. Her har vi nok eksempel 2 og B. Vi ser på differensinvesteringen. A minus B. Følg den tall for tall. Skritt for skritt. Trenger jeg å fortelle hva jeg gjør? Det er akkurat det samme som jeg gjorde i sted. Og dette er en sånn ganske grei oppsett på prosjektene. Bare pass på at dere får minus mot minus, som blir pluss. Se på differensinvesteringen. Husk på at det ligger den skraverte området som jeg har, differensen mellom det. Krysse internrenten mellom to prosjekter. Det er der det krysser. Og så videre. Det er igjen laget i Excel. Det er ganske greit å lage sånne ting i Excel. Men jeg tegner gjerne selv. Det som er greit med Excel er at du kan bare lime det inn i PowerPoint, ikke sant? Så har du det. Så slipper jeg å... Hvis jeg oppdaterer det i Excel, så er det oppdatert i PowerPoint. Dynamic Data Exchange. Derfor så kan vi bare endre tallene. Det eneste som du kan merke dere da, er at du må sikkert endre skalaen på aksen, eller så bare forsvinner den ut. Hvis dere er interessert i disse, så må dere bare si fra, så legger jeg ut alle sånne Excel-ark. For de har jeg.
Men det ser jeg ikke store poeng i for det. Men hvis det er noen oppgaver som jeg har løst og som jeg har hatt, så kan jeg legge alle løsningene ut i Excel. For alle oppgavene jeg løser, løser jeg i Excel. Bare legger inn dem. Men jeg klarer dere liksom. Bare pass på formelen som står inne i arket. Så det viktige. Hvorfor oppstår avviket? Og da blir det litt mer teori her. Og forståelse. Jeg prøver å bygge litt intuisjon inn i matematikken noe. Ikke sant? Tenk fornuft. Det er jo helt logisk. Det er så vanvittig enkelt. Hvis dere bare tenker hva som skjer, og nå forteller dere det. Og så bare pass på at jeg har flyttet penger frem og tilbake. Det skaper en viss forvirring. Sant? Men hvis du holder tunga beint i munnen, så går dette her utrolig enkelt for seg. Se på et prosjekt. 2 år. Vi får med oss kapitalkostnad 10%, og du får en nåverdi på 157, altså prosjektet aksepteres. Og da vil internrenten nødvendigvis også være høyere enn K. Så det er ikke noen problemstilling selvfølgelig når vi er et prosjekt, det er ikke noe gjensidig utelukkende eller noen ting som skjer. Men forstå hva metoden er med tallene. Nå står det her. Først. Nå er det i metoden antar at kapitalen frigjøres i år 1. Så det er 550 får du nå. Nei. Ikke 0. Men 1. Altså slutten av år 1. Mens utlegget på 500, det må du finansiere på 1500, må du finansiere nå. Så pass på at dette ting er absolutt. Her er ingen mulighet til å skyve det ene eller andre frem eller tilbake. Dette her er absolutt. Så det betyr at det vi gjør, det er 550, år 2 det er 1400 frigjøres. Det er 1400 får ikke rente på det, for det kommer i år 2. Mens det er 550, det får jeg rente på et år, når jeg fører det tilbake igjen til sluttidspunktet. Mens det er 1500, hva med deg? Jo, det må jeg finansiert også i 2 perioder, slik at det må tilbake igjen til sluttidspunktet. Og da må jeg igjen passe på at jeg flytter det med den kapitalkostnaden min, det jeg bruker som hva kapitalen koster. Hva mye mer betale for den kapitalen? Hva er den kapitalen? Jo, det er den K-en som jeg finner i finansmarkedet. Og nå kan dere se at den er høy på 10%. Ja da, men vi bruker det. Ok? Så gjør vi det sånn. Tar jeg 1400. Der står det. Det er 550 vokser til 605. Og det er 1500 vokser til 1850. 1815 blir det. Og legg merke til at jeg skrev det til og med rødt. Det står minus for det. Så det er negativt. Så det er investeringsutgiften på tidspunkt 2. Så tar jeg og summerer den siste kolonnen. Det er altså 2005 minus 1815 og får 190. Hvor er alle disse 190 kommet fra? Ja, det er bare å føre tilbake igjen til tidspunkt 0. 157. Det er nåværingen. Men nå kan du også passe på at nåværingen på 157 har også en sluttverdi. Og alt er flyttet med K. 10%. Det her er dilemmaet med internrenten. Hva flytter du pengene med internrenten? Jo, du flytter det med internrenten. Ikke K. Så når du er en Cohen-konsern, for eksempel, så må du igjen passe dere for at du vil alltid anta at når du reinvesterer, så vil du reinvestere til det du får med kapital, ikke kapitalkostnaden, men det du antar du kan klare å hente ut av en positiv nåverdi. Og hvis du har en positiv nåverdi, så må du passe på at internrenten alltid er høyere enn K. Hva skjer da? Ja, det står her. Men da flytter vi det. Vi hjelper internrenten. 16,67%. Og da må dere legge merke til at hva skjer med sluttverdien? Jo, den er også null! For det eneste måten han kan bli null på, nåverdien.
Det går ikke annet og annet. Derfor er de 190 er blitt null. Også på tidspunkt 2. Derfor så blir metodene oppfattet beløpene forskjellig. Jeg ser dere nå at 1400 blir som før. I stedet for 605 får du 641, altså du har økt renten. Og de 1500 er ikke lenger 1815, nei det er 2041. Og så legger dere merke til at den kontantstrømmen blir null. Ja, må jo bli det, for ellers så blir ikke nåverdien null. Bare tenk hvordan får du nåverdi, og du tar et tall opp på tidspunkt 2, og så skal du ta det ned med 1 pluss k under. Hvordan skal du få null da? Ja, k, altså null under brøkstreken, det er ikke definert. Du har en mulighet til å sette den lik fra minus 0,9999 og opp til uendelig. Men blir han null da? Ja. Han blir aldri null. Så eneste muligheten for å få han null, det er at jeg får han null på tidspunkt 2. Det er det internrentemetoden gjør. Da kan vi illustrere dette her også. Ja, det er rett og slett et eksempel av det jeg nettopp har vist. Men litt annen kontantstrøm flytter tilbake igjen. Se, nåverdien blir på 12,39. Hvordan skal jeg få en nåverdi på 0? Jo, jeg må ha en internrente, så det er med for at sluttverdien i år 2 også har en sluttverdi på 0. Så da har jeg også forklart hvorfor metodene gir ulike konklusjoner. Og det konklusjonen er basert på at vi flytter det med ulike renter og ulike antagelser på hvordan du reinvesterer pengene dine. Mens du i nåverdimetoden antar at du kan plassere pengene i banken til 10%, for eksempel K. Er ikke det her 10%? Her var 5%. Til 5%. Så internrentemetoden antar rett og slett at du bruker internrenten. Og der er vel ikke internrenten oppgitt, men det må dere finne. Slik at dere kan klare å sette den opp. Er noen av dere i tvil på hvordan vi skal klare å sette opp den internrenten? Vi kan sette det opp til dere. Ok, den skal jeg da feie til, slik at dere får sette på slides. Ok, spørsmål? Da skal den være rimelig greit forklart, og så passer dere på konsekvensen. Beslutningene blir forskjellige, og det er basert på at de krysser hverandre, og hele tiden poengene medfører da hva internrenten betyr, og hva nåverdien betyr, og så videre på disse profilene. Det andre problemet er tidshorisont. Og det betyr at vi har to prosjekter her i dette tilfellet. Så hadde vi et prosjekt A som var 1 år, så har vi et prosjekt B som var 4 år. Det er en enkel oppsett, så skal vi illustrere problemstillingen med det. Se nå hva som skjer
med henholdsvis nåverdi og intern rente. Motstridende resultat. Så hvilke av disse to prosjektene vil du velge? Skal du bruke nåverdimetoden? Skal du bruke intern rentemetoden? Nei, du vet ikke. Så det vi gjorde på den første, det er at vi har en viss tillit til at vi kom vel fram til at nåverdimetoden var den beste og mest tillitsfulle der. For da slipper jeg gjerne noe med. Men hvis jeg modifiserte litt internrentemetoden, så fann jeg også løsningen der. Men da må dere huske på at nåverdi og internrentemetoden ga samme svar. Nå skal jeg gjøre det samme. Men nå skal dere se kanskje at internrentemetoden er sterk, mens nåverdien har svakhet. Altså stikk motsatt. Så hva er det som er tilfellet her med disse to prosjektene? Ja, det her, hva skjer da hvis du velger prosjekt A? Kan du gjenta den? Det er hovedspørsmålet. Det er hovedspørsmålet på hele oppgaven. Hvis du kan gjenta prosjekt A slik at den blir lik på lik antall år med prosjekt B, så kan det sammenlignes. Men det er veldig vanskelig å sammenligne prosjektet hvis tidsordelsen er forskjellig, hvis det er uavhengig, hvis det er gjensidig utelukkende, ikke sant? Hvis det er hvor uavhengig her, så vil du jo akseptert begge to. Det er hvis du skal velge mellom dem. Det er da det oppstår problemet. Ikke hvis det er uavhengig. Så det vi gjør da, igjen bare konstaterer vi, og det er igjen den reinvesteringsbeslutningen som vi har kontra, vi reinvesterte kontra til 10% med nåverdien, altså K, mens internrenten forutsetter at du reinvesterer til internrenten, som er høyere. Så internrentemetoden viser her ikke de samme svakhetene som nåverdimetoden. Nåverdimetoden her er vel kanskje den som lir litt. Nei, på grunn av at han klarer ikke å ta den beslutningen uten videre. Vi må finne en modifikasjon. Så det vi gjør, det er bare å gjenta prosjektet, slik at prosjektene blir like i levetid. Hva har jeg gjort her? Ja, det er såpass enkelt som hvis du har 0, 1, 2, 3 av 4, så husker du at du hadde 120 der, 100 her, og pluss 120 her. Sånn. Hva gjør hvis du repeterer her? Ja, du får ta minus 100, pluss 120, minus 100, pluss 120, minus 100, pluss 120. Det er det modifiserte prosjektet. Skjønner dere kontantstrømmen da? Det er bare å summere ned. Nå ser du her at du får 120. Her får du 20. 20. 20. Og minus 100. Da kan jeg sette opp ny nåverdi. Ny internrente. Internrenten er ikke ny, legger du merke til det. Det er uendret. Jeg har bare repetert. Det er egenskapen med internrenten. Du kan bare repetere prosjektene. Ingenting skjer. Det er bare opprettholdes. Det er akkurat samme som jeg tenker et going concern. Det er en sånn overdrivet betraktning. Internrente. Så hvis du har en internrente med dagens verden på 10%, så antar du at du reinvesterer i evig tid fremover, slik at du har en internrente på det selskapet på 10%. Dere har hørt om PE, price earning. Så nøkkeltall som det kommer som en konsekvens av det der. Mens nåverdien, der må du, for å få fram absolutte tallstørrelsene, så må du repetere, slik at levetiden blir lik. Og da må dere igjen passe på at nåverdien i sitt uendelige tall, det er at dine forsetter i det uendelige, helt utover til det aldri stopper.
Og da må dere igjen passe på at da får du denne K-en, in a perpetuity, en evighetsform. Det er mer som evigheter. Her ser dere da plutselig nå, så har nåverdimetoden og internrettemetoden gitt samme svar. La oss bli litt mer kompliserte. Nå har jeg vært litt sånn snill, også samtidig. Men jeg har to prosjekter. Og B, et var i 10 år, og et er så heldig med var i 5 år. Det kunne vært at et av det var det bare i 3 år. Og da må dere passe på at det må gå opp. Og det betyr at du kanskje må repetere begge to. Visst antall ganger, slik at du får et likt antall år. Og da kan du godt komme opp i at for å bli likt, så må du gå opp i 30 år. Du må repetere A 3 ganger. Og hvis det er 3 år bare i prosjekt B, så må du repetere det 10 ganger. Rett og slett for å gå opp tidshorisonten. Men her er dette tilfellet. Så er det nok med å repetere B en gang. Så har du 10 år. Begge to. Må nå gjennomføre og repetere, så må passe på prosjekt B, passe på de 100 000 i starten, de kommer i fratrekk i år 5, slik at du får et negativt tall der, og så får du da tilsvarende kontantstrøm i 6, 7, 8, 9 og 10, altså 33 400. Er det klart? Da kan jeg finne nåverdi, og jeg kan finne internrente, men uten å gjenta så får jeg resultatene slik som det her. Konflikt. Nåverdien er størst for A, men for internrenten er størst for B. Så valget her er ikke klart. Hvem vil du velge? Hvem av disse to velger du? Ja. Først, la oss gjenta prosjektet en gang. Gjør en enkle først. Du sier B stjerne på den. Og da får vi, ser du, internrenten endrer seg ikke. Men nåverdien kan du nå sammenligne. Og nå ser du at prosjekt B stjerne har både høyest nåverdi og internrente. Så, i og med vi har like kontantstrømmer i alle, så skal jeg lære dere en annen teknikk. Men det forutsetter at dere har like kontantstrømmer, for da kan jeg bruke annuiteter. Husk på at vi lærte noe om A minus E, og A. Dette var nåverdi i en geometrisk rekke. Nåverdi. Geometrisk rekke. Dette var, hva for noe? Ja, det var det vi visste som eksempel. Det var i hvert fall hvordan vi skulle få låne penger, og hvordan vi kunne smide utover slik at du fikk betale det tilbake. Men det kan jeg, denne egenskapen kan jeg benytte også på investeringer. Så det gjør jeg nå. Og da slipper jeg å gjenta prosjekter eller noen ting. For da kan jeg dra det utover antall leveårene som de har de forskjellige prosjektene. Så det jeg gjør her, det er da følgende. Samme prosjekter. Vi har A og B. Så det øverste delen av slidesen her, helt identisk med foregående. Men hva gjør jeg da, prosjekt A og B? Da bruker jeg A. Så kaller jeg A der, og B der. Så hva gjør jeg først? Ja, det setter jeg opp her, og da skal vi ta en innbetalingsoverskuddene. Og da tar jeg det årlige innbetalingen, inn B. Det var 23 050, og her var det 33 000.
400. Så det hadde jeg jo samme. Men, hvor lenge lever disse? Ja, da gjør jeg følgende. En er 10 år, og den andre 5 år. Så da har jeg en egen her på kapitalforbruk per år. Så, for den første. Hva var investeringsutgiften på den første? Ja, den er oppgitt her. Det var 100 000. Minus 100 000. Jeg setter en sånn klikk på den. Gange med, hva for noe? Nå tar jeg det beløpet, og så klistrer jeg det ut av 10 år. Men da må du huske på at jeg flytter dette her til første gang, slutten år 1, slutten år 2, opp til år 10. Så hva er det? Ja, du bruker denne formelen som vi har. Det er den der A-en. Ikke var rentene her. Vi brukte 10%. 10 år. Og den her, den ga meg da 16.274,54. Sjekk! Og dere skal, hvis dere ikke går hjem igjen nå, så har jeg ingen sympati for dere. På noen som helst måte på eksamen. Hvis dere ikke går hjem og sjekker det her. Er det forstått? Da er jeg helt klar. Så hvor i all verden kom det tallet fra? Og da må jeg igjen passe på den formelen som jeg hadde for A der. Ja, det var det lånet som vi hadde der. Jeg tok og klistret det ut over det lange tid jeg skulle låne de pengene til. 10 år? 30 år? Her klistret det ut over 10 år med 10% rente. Og den andre, jeg tar det minus 100 ganger A. Det er også 10%. Men hvor mange år er det her? Det er ikke 10. Det er 5. 5 år. Og da setter jeg det tallet inn. 26.379,75. Så tar jeg den her. Dette er kapitalforbruk. Minus, minus. Man kan godt sette minus der også, og da får jeg følgende beløp ut. 6.775,1. Det står her nøyaktig, 46. Og så 7050,25. Høyest overskudd, gjennomsnittlig overskudd per år. Etter at du har trett ut der du må betale renter og avdrag. For det du må finansiere hele lånet med. Det du investerer, altså. Korrekt beslutning. B. Prosjekt B. Så har jeg også visst hvordan jeg regner det ut. Nederst nede. Slik at dere, der har jeg skrevet A minus 1. Ja, det er det det skal være. Sorry. A-en ga meg nå var det igjen. A minus 1 klistrer dette til en kapitalforbruket som jeg får på den investeringen utover i levetiden. Dermed er det nok med å sammenligne ett år av gangen, så lenge jeg har annuiteter. Det betyr bare at hvis jeg skal klare å kjøre den metoden, så må innbetalingene være konstant i levetiden. Ellers så sliter jeg. Men i og med det jeg gjør det, så er annuitetsmetoden fantastisk enkel å benytte seg av. Så skal jeg avslutte i dag, og så vil jeg på onsdag se på økonomisk levetid, og også begynne med skatt, det vil si i morgen. Og så når vi er ferdig med det, og har gått gjennom økonomisk levetid og så videre, og litt inn på skatt, så skal vi se på oppgavene
Men det då knyttet till det vi hade på nåvarig och internrente som jag allerede har gitt dere i föregående timme. Jag kan också säkert nämna lite av den här problemställningen hvis någon ställer det riktiga spørsmålet imorgon. Det gäller hela föreläsningen förresten. Vi må anta först omtrent anta att rentenivå i kapitalmarknaden är någorlunda konstant. För visst du har två olika räntor, två olika år, så kan vi få problem. För då kan du ha problem att sammanligna ro, ikke sant? Men vad ska vi sammanligna ro med? Vilken K är riktig? Så visst vi här har en ro här på projekt med internränta 13%, så är det första året 10% och det andra året 15. Det ena året så accepterar du, det andra året så förkastar du. Så det är ett förutsättning rätt och slett att K är någorlunda konstant visst vi ska bruka ro. Det ser dere sikkert med en gang. Som dere ser så kan dere bruke slik som jeg har gjort nederst. Og då kan dere komme fram til at dere bruker rente på 10% i år 1, og så 10% i år 1 og 15% i år 2. Det går an, og likevel så ser vi det at det er den korrekte beslutningen. Den gir oss då den nåverdien på 1,98, og då skal vi akseptere prosjektet. Men då kan nåverdienmetoden gi oss det svaret, men internrenten gir oss konflikt. Vi har ett problem att ta beslutningen. Så det är bara illustration. Där du kan uppstå först flera internränta, enkelstående projekt måste vi skilja mellan kontra alltså sån oavhängiga projekt kontra gensidigt utlukande. Så pass på detta med den regeln. 1 och 2, alltså romertal 1 och romertal 2 går grejt. Vi sliter lite grann i romertal 3 till 5. Den sista är helt okej. Det är ju ett lån. Du får utbetalt ett belopp så måste du betala tillbaka igen i levetiden så länge du har lånet. Märker du då att det du kan få uppgitt i men hvis du lånar pengar så är det påkrävt att det ska uppges effektiv ränta. Ja, det är inte använt. Det är sånt. Tror ju ingen av bankfolk har regnat det ut själv. Det har jag en kalkylator till. Men märk dock det. Effektiv ränta är inte annan. Okej, här har du ett groteskt exempel. Ser du hur många gånger han kuttar x-axeln? Så många gånger han kuttar x-axeln så har du internränta. Så här har du ett exempel. Projekt A. Vär smart nu. Så jag lär dig en liten fin teknik. Så att han skiftar fortan tre gånger. Då ser jag till C3 internränta. Men det är för enkelt. Ta ackumulera den kontantströmmen. Visst den skiftar. Visst den ackumulerade kontantströmmen skiftar fortan mer än en gång. Så har det fler internränta. Vad menar man ackumulerat? Jag vill bara lägga det samman. Så, projektet har först minus 20. Andra året då eller minus 20 så kommer man till 145. Då ackumulerat så blir han 125. Då han skiftar en gång. Så går han ner. Minus 175. Ja, då har minus 50 igen. Då han skiftar två gånger. Då har du två interna räntor. Så nederst. Yes. Projektet. Två interna räntor. En på minus 40 och något och en på plus 37 cirka. Han skär x-axeln två platser. Akkumuler och check så rein. Projekt B minus 50 minus 10 plus 30. Så går han igen till minus 30 och går ner till 0. Ja, han kuttar. Han är ner på x-axeln igen. Så han har nästan skiftet ackumulerat kontantströmmen. Han har nästan skiftet fortan två gånger.
Han har ikke akkurat gjort det da. Skulle kanskje ha satt 31 der i stedet for. Det var minisen. Så da må dere sjekke. Da er dere usikre. Da må dere inn og så regne. Så. Her har dere den. Topp knekk. Så. Gjensidig utelukkende. Ta det fort nå. Her har jeg to prosjekter. Så har jeg sett på differensen. Wow. Sjekk nå. Akkumulert. Differensen. Den går fra minus 1 til pluss 5. Og så ned til minus 1 igjen. Den har to internrenter. Altså differensekontantstrømmen. Ha ha. Så gøy. Da har denne plutselig begynt å gå sånn. Kutta hverandre flere ganger. Så her i dette tilfellet så har vi satt opp både nåverdi og internrente. Hvordan ser dette ut? Jeg har satt opp en tabell. Så setter jeg opp K der. Så setter jeg inn masse renter nedover. Og så setter jeg nåverdien der, og så får jeg en nåverdi per K. Den må jeg sette opp en tabell på. En masse regning. Det må dere gjøre. Blir han sånn slik ut. Den krysser hverandre to plasser. En på cirka 27 og en på 373. Så skal jeg sette den opp til dere. Der er den første. 26,79. Hvordan skal jeg få fram den andre? Lite tips. Ja, vi lar han til slutt. To internrenter. Hva gjorde jeg? Internrenten har en guess. En gjetning, altså. Så du kan sette inn, altså. På den første setter dere inn for eksempel 0, og den andre setter jeg inn 400. La meg sette inn 0 på den andre første. Med andre ord, internrenten, som er en sånn iterasjonsformel, har muligheten å finne så mange internrenter som dere vil. Så la oss sette inn 0 her. Prosent. Hvor er du? Stemmer. Nå er jeg klar til å bruke 3 minutter av deres dyrebare tid. Nå er det slutt i dag. Så, og hvis det er noen spørsmål nå, som dere har, så er jeg tilgjengelig. Oppgavegjennomgangen neste om nå i morgen. Forelesning i morgen dreier seg om bare en kort repetisjon av det her. Så avslutter jeg litt randet med når det ikke eksisterer internrenter i hele tatt. Og så vil jeg se på økonomisk levetid. Takk for i dag!